savner du ungene? Ja. Det ble veldig kjekt å komme hjem til barna. Vi har prøvd å facetime i Joshua, men han ble så lei seg hver gang han så oss, at han bare begynte å grine, og vi har prøvd det to ganger, og han ble så lei seg, og så sa han da, etter den siste gangen, så sa han at jeg vil ikke snakke med mamma og pappa, for da begynner jeg bare å grine. Og, ja. Velkommen til familien L! Bagasje. Ses på andre siden, ikke stikk av. Da fikk vi sjekket inn i tide. Hæ? Nesten på alle andre ting, så er jeg veldig spontan og sånn. Men når det gjelder sånne reising og sånn, liker jeg å være godt forberedt og ha ting på stell. Men da liker du å ta alt, liksom, så det kommer. Ta i det litt med ro. Jeg vet ikke, jeg bare føler at alt kommer til å gå bra. Sånn som du gjør når du skal spille spill, og du føler at du vet at du kommer til å vinne uansett. Okay. Jeg tror bare på at det kommer til å gå bra. Også, for vi har ikke med oss noe smuggel, og vi gjør ingenting. Vi har for mye håndbagasje. Vi har for mye håndbagasje. Ja, men det kommer til å gå bra. Fikk vi inn bagasjen her? Fikk bagasjen. Check. Check. Snart hjemme! Yay! Nå er vi her og venter på bagasjen. Vi er i Bergen! Nå skal vi snart møte ungen igjen. Og da hadde det jo passet perfekt på videoen. At vi filmet når vi gikk ut der og så ungene for første gang på 11 dager. Men så tenkte vi det at nei, det øyeblikket har vi lyst til å ha for oss selv. For det er litt dumt for ungene at det første de møter, det er et kamera. Ikke oss. Så da får det bli vårt moment. Det er jo litt balanse når man driver og filmer ting. Hva skal vi invitere alle andre inn på, hva ikke? Mamma! Hei! Ok. De begynte her, så vi får bare ta de her tingene etterpå. Det er litt pakkenelliker som kreves når hele familien skal. Jeg er 20. Hva er det du har for et sånt nå? Jeg lager en trampolin. Oi, kult! Var den gøy? Ja. Hva er det du vet av den? Jeg har fått sånn til dette. Og så har jeg på sånn her negler. Sånn her egg som det er tyggeskuler inni. En stor sånn kaninskulade. Wow, det var kult, Naomi. Det er sånn her kuler som kan bære til denne. Ja, det var det. Du skal ikke lade. Du skal ikke lade. Oi! De virkte det. Nå skal jeg åpne de andre. Vi snakker!